Du trenger en notat- og skisseblokk, ulike fargeblyanter, litt matpapir, tusj og blyant til å overføre mønster med, teip eller knappenåler. Og så må du ha stoff, lin som du kan tegne på, en saks og en god nål, og tråd, og en organiserer til tråden din, og så en broderiramme, kanskje litt ull eller bomullsgarn til å vikle rundt den indre ramma, sånn at du får tilpasset stoffet, og så en zipppose som du kan ha alt sammen i, sånn at du ikke mister noe av tingene dine.